Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Hello. Yes. Da vet ikke han, så er vi i gang at med våres ukentlige gjøre påfunn. Nå er vi inne på en ny vekatt, så en positiv oppstart med hele tiden å starte på naboserien. Det er alltid små morosamt. Så i dag... Det er mye rart her. Ja, det er det, men det er positivt det. Ja. Så i dag så har jeg klargjort massen, sett på en tvillingdekk bak, fått på en eklødd i fronten, og møkjavogn på den. Så nå skal vi ta oss og få kjørt litt møkk ut på dette jordet jeg sådde opp førre gang. Og det vi skal gjøre, måten vi skal få kjørt den møkka på, for det er sikkert på mange som tenker at hvordan skal jeg få gjort det, som ikke har nok møkk. Men vi er såpass heldige at vi er naboen til biogasplanten, så selvsagt så reiser vi bare dit og henter oss møkk. Det er ikke dyrt, og da får vi gjort det nå, mens det fortsatt er faktisk lurt å få på denne møkka da. Så det skal bli alright å få gjort. Og Kevin, han har startet opp dagens gjøremål, så det var derfor... Derfor det var litt rar oppstart i dag, så vi skal ta oss og bare kaste oss ut etter, for at vi har såpass mye å gjøre i dag, begge to, at vi måtte bare gjøre det på den måten her i dag. Da. Så, men det går bra. Ja. Ja. Skal vi se, her er det hvor mye kan fylle møkk. Det var det, vet du. Skal vi se hvor mye det blir for en full tank. Han er ganske stor. Jeg tror det er veldig billig. Ja, så er han ganske stor nå, tanken. Den er det. Det er bra. For da slipper vi kjøre så mange turer. Der var den, ja. Jeg ser faktisk at traktoren blir tyngre og tyngre bak. Nice. 11 000 liter, 12 000, 13, cirka 14 000. Ja, det var akkurat 14 000 liter. Og det var 614 kroner, så det er jo... det er strengt talt ikke noe å tenke på, vet du. Det er jo så skammelig belikt at det hadde vært dumme hvis vi ikke hadde gjort det. Så da får vi jagge med spredt litt møkk i dag. Det er noe jeg har gått og ventet lenge på. Jeg var jo med deg da, så vidt på førgeserien vår. Jep, du var det på slutten. Jep, men jeg har ikke gjort dette her selv enda, så det blir første gang her på FS19. Så jeg lurer på, jeg bare starter her. Kjører vi på. You need to unfold it first. Ok. Åja, det var ventilen bak. Jep. Sånn. Jeg tror vi har den samme faktiske. Ja, jeg liker denne her nye teksturen på møkk. Den der er veldig fin. Men, her kom det jo et lite problem da. Gjorde det? Enkelte plasser på jordet mitt, så tar den imot gjødsel. Enkelte plasser, så tar den ikke imot. Det er for noe? Nei, jeg vet ikke. De tar ikke mitt. Ja, ja. Det er det samme. Fordi at jeg får spretser, så det vi kan spraye møkk på, det sprayer vi på. For jeg har ikke kjørt på kunstgjødsel, vet du. Jeg kjører det bare på kalk. Ah. Gjorde det, ja. Jep. App. Kalk går jo ikke under gjødsel, så. Nei. Men nå ser jeg at alt fungerer. Kanskje man skal legge skikkelig møkk på vegen her, tenker Kevin, kjem. Nei. Og så stoppet det litt, at. Dette her var helt merkelige greier. Ja. Det ser ut som... ja, veldig rart. Hva? Jesus Christ. Der kom det at. I alle land og rike. Det virker som der jeg har pløgget opp som nypløgget, at det er der han ikke vil tilhette meg å ha på. Så jeg må, det det. Nei, så jeg må forholde meg innenfor en viss grad, ser det ut for. Nei, samme er det. Faktisk.
Ja, jeg ser det nå. Fordi at når jeg svinger utafor der det egentlig ikke var jordet, der jeg har laga til, så det har vært jordet, da stopper den å legge møkk. Ja. Det må jeg si var noe Kan jeg si. veldig rart opplegg, dette her. Ja. Det var ikke moro sant engang. Dette her gjorde jo ting bare veldig pinlig. Det er bra for meg, da. Du syns det, ja? Ja. Nei, men jeg skal ta på meg, og så skal jeg ha på meg økta jeg kan ha på, så får jeg bare kjøre de lassa jeg får kjørt, og så får vi bare ta de lassa som de lassa. That you do. Yes. There. Om kråkuten er på... Nei, der kan forresten sitte i ro, for dette er kråkuten dine. Ha-ha. Kan da heller komme Ha-ha. ned igjen, fulle av møkk. Det er mer positivt, vet du. Ja, din stakkars. Kevins møkkdynka kråker. Ha-ha. Det er kult. Jo. Kult, det. Nå begynte det å gå bedre når jeg gjorde det slik. Dette var mye mer morsomt og mye mer ålreit å se på meg. Hadde jeg Fyra. bare klart å kjøre beint. Ja. Det kan vel hende jeg kan få lov til å kjøre på mer møkk når man kommer i et annet gjødselsteg. Jeg er litt usikker på hvem av gjødselstegene jeg er på ennå, så det kan jo være det som er problemet. Ja, det kan. Og bare stopper munnen, så bør vi ikke drive og kaste bort møkk på plasser vi ikke får det på. Der. Fin jobb, altså. Ja da, når du får det til, så. Så er det finere å sitte her og spraye møkk enn i virkeligheten. Du sparer det for den der med den lukta. Der var det Ikke så. tomt. Å jo, fy jo. Da har du ikke vært borti retting møkk ennå. Nei, det er ikke så ille. Jeg satt der en sommer og kjørte ut. Vet du, det var så mange lass, jeg vet ikke hvor mange det er engang, men i hvert fall med grisemøkk. Da, Blanda med ja, det er kymøkk. litt verre, kanskje. Det var ille, det. Det var slik at de fikk ikke lov til å komme inn igjen hjemme. Klærne mine da jeg måtte ta, og så var det bare å spankulere og gå rett i dusjen. Så bra for deg. Jeg kjente det ikke sjøl, for jeg satt jo etter det der mange timer om dagen. Men alle andre med fine naser, de kjente jo at det er fysj. Ja. Men vi skal ikke øse før mange minutter på bare midtkjøringer i dag. Så jeg skal kjøre slik at vi er nesten ferdige. Så skal vi ta resterende sammen. Og etter vi har gjort det, så skal vi ta en liten titt på noen andre jorder. Om vi skal sette på noen avløser til å pløye opp rundt litt her og der. Og skal vi sjølsagt ta oss en titt bort hos Kevin med, da. Men det blir litt seinere. Så da bare se oss med om 1 sekund. Der. Var prosjektet møkkaspraying gjort? Det var ikke mye jeg fikk gjort. Det skal jeg vise dere grunnlaget til noe ganske så snart. Jeg skal bare vaske rein møkkatanken og traktoren, så vi ikke kjører rundt med traktor med rein, skjær kyrmøkk på. Må ha rein massiv Ferguson, vet du. Ja, helst. Hvor langt har du kommet i ditt løp i dag, Kevin? Nei, det går veldig fint nå. Det er bra. Sånn. Jeg skal vise dere hva som var problemet med ei eneste gang. Sikkert litt plagsomt for Kevin, det der, men det får gå nå. Det vi har, er jo det der jordet der, nummer 16. Og hvis vi da går på den, som vi kan se, gjødsling, fertilizing, så er det veldig stor andel av jordet som fortsatt trenger pløying? Eller om Kevin gjorde det vi gjorde, så står det registrert som at needs plowing. Og det ser jeg på at det gjør faktisk alle. Så godt som alle jordene jeg eier, trenger pløying. Men hvorfor er det jorder utafor mappet her, forresten? Nei, jeg veit ikke. Så da ser de ikke hvorfor jeg fikk problem med i hvert fall akkurat den biten der, da. Så akkurat det der hadde jeg ikke
Jeg hadde ikke fått gjort noe med det uansett. Det bare er slik og børte slik, så det beklager. Men jeg skal ta oss og slå det en gang, og når jeg har slått det, så skal jeg ta oss og køste på med en avlyser som pløyer opp at hele jordet. Bit for bit, og så skal vi virkelig legge ånd og sjel i det der for å få det til å bli bra. Så da blir det i hvert fall bra når vi har fått ordnet det. Så er det en ting til. Jeg tenkte at jeg skulle ta opp Amerika nå i dag. Jeg har ikke testet det ut enda, men jeg skal teste det ut, og det er det at Kevin drev med noe gras i dag. Det er ikke noe farlig å si det. Han drev med noe gras i landscaping. Og det han fant ut er at når han legger gras med landscaping, så fikk han ping. Hva var det du hadde ping på? 280. 280, ja. Og jeg har lagt merke til da at enkelte plasser jeg står og er, så får jeg mer frame drop enn jeg får andre plasser. Og det kan jeg kanskje tenke meg at han, Kevin, fant feilen på i dag, at det rett og slett er det der graset som du legger med landscapingen, for når jeg ser direkte på det graset, så mister jeg 4-5 frames. Og ja, når jeg fokuserer bort ifra graset, så har jeg stabile 62. Så jeg tror nok da at Kevin har funnet den store, stygge synderen til akkurat den biten der. Faktisk. Kanskje. Ja, du har nok det. Jeg er nesten helt sikker på det. Så, skal vi se. Jeg lurer på hvordan det står til med mine kyr. Total Mixed Ration. Den begynner å gå nedover. Den er snart på halv. Gras er snart på halv. Vatten er snart på halv. Da tror jeg da at vi kan ta oss og vare... Vare litt dyrevennlig i dag, og så kan vi ta oss og få kjørt inn det de trenger. Så da kan vi fyre opp at massen. Ja, forresten. Jeg har funnet med, jeg pratet på det, at jeg ville ha med en gammel, bellig sliter til en traktor. Til å bruke til den der kutteren for helm og sånn. Jeg har funnet med det. Som vi skal ta oss og kjøpe inn en ekstra traktor i dag med, som kan få lov til å gå med den helmblåseren, fordi at nå fremover så blir begge disse her store traktorene våre, de kommer til å gå til den type jobben som de har nå, gjennom tungt arbeid. Og da er det kjekt å kunne ha en slik liten fillesak, bare en slik liten klovn, bare til å bruke. Så det skal vi gjøre etter vi har vært litt dyrevennlige, som sagt. Så da er det bare å suse på. Ned bort i fjorden her, holdt jeg på å si. Ned i kjeddene mitt og hente vatten først. Ja, gjør det du. Det blir snart som jeg kan ta en tur opp til del. Ja da, absolutt. Det er bra. Skal vi gjøre det etter jeg har kjørt vatten, så kan vi ta resterene etterpå. Go. Nei, det var litt av en bakke, sier jeg bare. Ah, ja. Jeg blir så nysgjerrig, jeg vet du, når du sitter slik og småflirer. Ja. Apropos bakke. Lurer forsyner meg på om jeg skal lage med en av vegen her med i dag. Bruker litt tid inn- og landscaping med etterpå i dag. Før en episode er over, så får vi litt og kort. Yes. Må se. Nei, men. Hvor er du hen, Altra? Hvor er du hen? Har du rotet bort Valtran din nå, at? Nei, det har jeg fant. Jeg skulle egentlig ikke trodde meg om du hadde rotet han bort. Haha. Surmister, vet du. Når jeg sto her nede i enden på jordet mitt og så oppover, så nå gården min, den ligger egentlig veldig fint til. Ja, du mener det, ja. Ja. Det var nesten et fryd fra øynene, dette her. Du, ikke skrat her. Ja. Og dette var trekt. Men da, bli ferdig med deg 5 siste prosent da. Takk skal du ha. Sånn. Bortatt og inn med vasser, så skal vi komme bort til deg. Oh no. Oh yes. Skal vi se hvordan Kevin Ariusen har suset med i dag. Ja, ja. Det blir nok bra. Sånn. Ikke kjøre for fort, så velter den av doningen også.
Jeg merker det med en gang jeg kommer at her er dette graset, så du har nok funnet rett. Det skal man gjøre kål på, men det er ikke noe jeg gjør on screen, altså å fjerne det graset, så de ikke skal få slippe å sitte og se på at jeg sitter og dundrer og ordner med det, for det er i hvert fall kjedelig å sitte og se på. Sånn, stopp nå. Skal vi følge med ut her, fort og gale, hvor mye dette her blir. Og ja, går rett til maks omtrent med en gang. Nice. Flott. Nå skal jeg bare parke unna vassvogna, og så skal vi komme oss bort til en, Kevin, og så skal vi ta en titt. Sånn. Så får vi koble ifra. Da skal jeg svinge meg bort til han, og så ses vi om ett sekund. Da er jeg med frem, og så reiser du. Ja. Her har han Kevin drevet på i dag. Med laget seg veg og greier. Og han har gått i innkjøp til Tarada. Han ville ha seg kyr, så han har kjøpt kyrfjøs. Jep. Det har vært innenfor det her. Jeg synes det selv. Nice. Da har du der, ja. Ja, gud, har du fått alle punkter med rett med, ja. Det var ikke verst. Ja. Men det var stilt etter fjøset ditt enda. Ja. Ja, men dette blir bra. Det er mer Dino 7. Ja, der nede går det vel så det dundrer der. Ja. Så er det, ja, hengde oppe kalender for 2019 i februar, faktisk. I det nye skuret ditt. Ja. Nå kommer den vassvogna si, så kan man se noe hvor fort den er valgt når han klarer bakken, ass. Det er ikke noe vannvogn her. Og bruker du den til dritt, du? Ja. Jeg har en slekvenn som bruker til vatten. Du har det, ja. Jep. Og som sagt før, dette her kyrfjuset her, har du først begynt å bruke det, så går du ikke tilbake og satt det gamle greia, for det... Det er så utrolig mye mer morosamt å bruke det fjøset der, kontra dette der andre som er base game, for det, ja, det er ikke mer enn slik akkurat passelig å bruke det, synes jeg. Nei, det er mye bedre. Ja, og så er det mer norsk du har, så du kan kjøre opp i andre etasjen med traktor og slike ting. Nå bruker jo jeg og Kevin kanskje den andre etasjen litt vel feil, da, i forhold til ko. I forhold til hvordan jeg egentlig brukte, men det er det samme. På neste gang vi skal lage en nytt map, så skal jeg bruke den øvre delen til det som man egentlig er meint til. Og da er det jo selvsagt bunter og styr og stell jeg har meint å bruke på øvre delen, men det er detaljer, det er ikke så nøye. Så nå ble vegen din borti her, da. Ja. Fungerer den? Der er den, ja. Yes, nei, men da skal jeg komme med ned til meg selv, så vi får gitt dyr noe mer mat her, så da ser vi oss med om ett sekund. Der, da er det total mixed ration ifra førre gang. Jeg glemte til det at jeg hadde blatt litt i vogna, men da er jo det greit, for da sparte vi oss for en liten tur der i hvert fall. Der var det som jeg fikk opp at vi kunne få løp til å tømme den, ja. Skal vi se hvor mye det blir her, Otta, innan vi har fått tømt den vogna. Jeg tror da at det blir ganske innenfor allerede med bare med den. Det var nesten 10 000 liter med total mixed ration, så. Sånn, skal vi se. Nå får du en legg, Kevin. Nei. Hei, Silo. Jeg vet ikke om hun går. Jeg tror ikke jeg skal ta kjøre mer total mixed ration enn dette. Men vi kan ta oss og gjøre klar vogna til neste gang vi må gi deg mer. For da står den klar, for det var egentlig veldig genialt at vi hadde den klar. Og da får vi kjørt nyinnkjøpet våre litt med, for vi har jo nesten ikke brukt den. Kremeren i kjøpt inn. Åja. Jeg skulle egentlig bruke den på en oppgave førre gang, men så begynte jeg med noe annet. Jeg husker ikke hvor det var. Jo, jeg begynte jo å pløye. Så, 20, 30, 40 og 50.
Men jeg var der, det da. Ja, fikk ikke sløsa bort litt tid til det med. Nei, men det var da ikke å drive og hjelpe inn hans slekta. Nei. Jo da. Greit. Hva? Der, ja, inn her. Sånn. Ja, du får mye ny plass å kjøre på du nå, så du kommer til å kjøre det bort et par ganger. Nei, jeg er ikke helt senil heller da. Å, jo da. Du? Ja. Jesus. Du er mer senil enn du tror. Sånn. Også ikke for å bruke opp opptakstid, så skal jeg ikke springe over jordet onscreen. Jeg skal springe offscreen, og så se oss med om ett sekund. Der, da har vi fått hentet Krameren. Så da er det bare å fortsette med å få lempa silobunter. Hvis den er høyt nok løftet den her Krameren, da. Det var et spørsmål. Jeg kan jo kjøre ut armen på den, herregud. Haha. Fjern. Skrater du? Ja. El Fesos Grande. Passer bra, det. Ja, sikkert. Ja, ja. Det gjør det. Veldig bra. Veldig bra passende navn til det. Ja, da. Går det her bra? Nei, jo. Hvor mange bunter var det skulle være oppgjøre? Tre? Kanskje, ja. Jeg vet bare at det gikk noen voldsomme mengder når jeg begynte med dette her powerfooden min, og fant ut at jeg kanskje ikke hadde så mye rundball som innbilte med lel. Den her skal vi ta ut av for Cavu, så ser vi om den forsvinner eller ikke. Dumt å legge en oppi som ikke blir borte. Ja, det kan du si. Der, ja. Der skal jeg nesten bedde på at det ble fullt. Vi skal bare hoppe fort inn i traktoren, bare for å se. Det er verdt det. Da kan vi bare parke at Krameren nede her. Den må kjøre rundball en til den nærmeste episode uten, så da er det greit. Sånn. Det er veldig moro å drive på med dette fjøstelet hos kyr, synes jeg. Ja, det er fint det. Mye for vanlig det sånn. Ja, ja, også er det mye triveligere enn å drive med den der... Grisen i hvert fall, for den skal jo ha så voldsomt mye forskjelligt. Ja, grisen er så kravstor. Ja. Jeg skal nok lage at på en eller annen til naboserien at man har gris, men det kommer til å bli langt frem i tid. Jep. Det er liksom måt på hvor mye arbeid han skal lage av seg selv. Yes. Jeg huksa i starten, når jeg lagde videoer på FF17, så hadde jeg på dem med gris og kyre. Du hadde det, ja. Jupp. Skjønner ikke at jeg fikk til alt det. Nei. Åh, dette var tungt, Dottmassin. Nei! Hva skjer her? Oi! Åh nei, åh nei, hva er det jeg har gjort? Jeg vet ikke hva du driver med. Nei, jeg kjørte nesten to vegen med hele powerfood-mikseren bakpå. Ja vel, ja. Jeg skjønte ingenting, for plutselig så begynte traktoren å dra sidelengst, og så ble jeg stående og spinne den, tenkte jeg på i alle land og rike. Så var det jo ikke noe større problem da, enn at jeg hadde holdt på å kjøre to, men det er jo stort nok problem, det kan være. Vi skulle nok hatt bergningsbil her for tider, i hvert fall når jeg driver og kjører litt. Yes. Så må jeg parke den inn at her. Sånn. Hva? Og ta med den. Der. Da blir det bra. Hva var det egentlig ikke noe mer enn jeg trengte å kjøre inn det? Skal vi se. Grass, men det har de to enda, og helm. Da kan vi egentlig bruke litt tid på den der andre nye traktoren vi skal ta med inn. Så da skal vi bare parkere fra hos Massin, og så skal vi jagge med å komme hos Viar. Skal vi se her. Ta ned ut den nye løddet der med. Dette er faktisk nytt i modhubben, slik at jeg ikke vet det.
Du som eventuelt har lyst på det løddet der. Det er med den der triangelfeste med. Så det er faktisk ganske kult. Det er nice. Oi. Yes. Sånn, at med den døra. Nei, men da skal jeg komme med på butikken igjen og se hva som er der. Der har vi fått kjøpt inn den nye belgetraktoren som vi skal bruke. Kevin, han skulle være med og se. Står i setet mitt og greier. Møkje han til. Nei. Med det kjempegamle lastapparatet som egentlig var på alle traktorer den tiden der. Så den har ikke noe tilt på lastapparatet. Det er noe jeg kan vise deg kan være i gang. For da er det å løfte opp, og så er det bare å trykke på vi. Så tipper den. Så jeg synes den der var litt fin, jeg likte den funksjonen der. Så derfor så tenkte jeg at det er greit, da kan vi bruke denne her til for eksempel lessing til tallemøkk. Så da skal vi ta med oss bort på garden. Du skal... Der er du, ja. Mr. Kevin. Ja. Prius, først. Gi tut bak meg her. Jo. Kan tute at det. Au, man blir for vondt i hugget ut. Nei, men det var en år da. Kjører du forbi? Ja. Midt i sentrum? Ja, så trenger jeg godt. Han var veldig hjertelig å kjøre med ut av hytte i Cabview, den der traktoren. Folk ut og går, ja, han var faktisk det. Ja. Så nå har vi en slik der liten, veldig gammel dritt, som sagt, som vi kan bare egentlig bruke til det som passer oss selv best. Jeg vet den kan skifte utstyrsløsning frem på lasteapparatet. Så hvis vi vil bruke den til for eksempel ja, rumballekjøring eller noe slik, noe, så kan vi gjøre det da. Men nå har vi jo den der... Kremeren vår, og den ble jo kjøpt inn til det formålet, så den skal jeg bare få løte å gå med det. Der ja, kjører du hva går det? Ja. Han går like fort oppover som nedover og fremover, holdt jeg på å si. Så jeg tror den faktisk er veldig sterk. Det skal bli artig til å prøve den litt. Ja, ja. Mykje detaljer inn, med spaker, oi, med spaker her og der, og jeg driver og kjører tål. Kjørte du beinvegen i dag? Ja. Spinner du livet? Nisses? Ja, må jo det. Vi ser. Nå skal jeg jage med furen med Jerus, så skal jeg bare teste den der greipa fort, for jeg har noe tallemøkk, men bare kan løfte opp og smelle ned til der. Altid moro å teste ut ting, vet du. Kjører du inn i der? Nei. Hva ser du? Kjører du fint? Der, vann full. Skal vi ta ut av KBB da, så vi ser det. Se på der, du! Denne der var jo kjempekjapp å lesse slik type møkk med. Jep. Nå skal det bli morosant det når vi skal til å kjøre tallemøkk. Det er bra. Kan en Kevin bruke vanlig traktor, så kan vi jo bruke denne her, så gjør vi dobbelt så kjappe som den. Splatt. Ja, den der likte jeg. Nice, moro, med ny traktor. Det er jo ikke det at det er slik super, super viktig at vi skulle ha den, men... Det er som sagt kjekt å ha en slik der tulletraktor og bare bruke når disse andre er opptatt med sitt. Hva er du driver med der? Driver du å ødelegge døra mi? Nei. Jeg ser det. Jeg ser det i dørstrekken. Kevin! Nei, nå får vi hoppe ned i verste. Så bra at ikke du så der. Da kan jeg gå. Hva du har gjort nå? Nei, gå ned nå. Du? Har du nå drevet å kaste ting rundt dette her? Nei. Jo, da har du gjort det! Du har drevet å flytte på den der... Hva er det med det og blomster?
Trillebår, mener du? Det er blomsterinn, da. Ja, det er ikke min feil. Det er sikkert derfor du er veldig glad inn, for at det er blomsterinn. Nei. Jo da. Jo, er du nesten sikker på det? Jeg kan bare løfte den. Ja, jeg kan løfte inn på der. Ja, men da er det oppe i andre etasjen, jeg husker. Skal vi se. Han Kevin, han er så tregg. Du, går det ikke deg? Og sånn er bjørka du har sett opp her. Skal ikke du ha med deg noe mer oppi her? Jo, etter hvert. Har du vent. Kjente å bli den urskogen oppi her til syvende og sist. Men det er en fin plass å avslutte på, så lenge vi ikke kan gå inn i disse husene våre. Ja, det må jo være sånn da. Ja. Yes, ja, men da har vi fått tak i første episode for veka. Vi har vel hatt ganske grei framgang, bortsett ifra noen skjær i sjøen her og der med noen møkjakjøring og greier. Men vi skal da få sysselsett oss selv, og nå kommer det meg fremover. Fordi at jeg har funnet ut at vi må ha litt mer å sette fingrappen i, så det titter frem om ikke lenge, og jeg tror de kan komme til å like det de kan forstå da. Så det, nei, men da tror jeg da at Kevin skal få takke for seg først. Ugg-bugg. Ha det bra. Ugg-bugg. Yes, yes. Frem til neste gang, sier takk for i dag, og så sjå oss med da. Ha det bra.